Jeg gikk meg en tur opp til Toftavatn i det. Det gjør jeg alltid, eller nok så regellig et år, da. Og så tåser vi herren inn i hjertan. Og han sier ved meg, han får gjøre meg øyne tåser vi rundt vattnet. Hentan turen her. Vi skulle være klare til det. Til lukka som akkurat tar ferdig sted, så gengi jeg. Jeg var ikke, jeg møtte ganske tvøymon, men føler ikke ordentlig at det hender nekka, eller at det er ikke opplagt. Men så tar jeg kommet gengande atter. Nøklund her til som jeg faktisk akkurat her til som jeg hørte da. Så kommer øyne møte meg som jeg kjenner. Og vi prater. Og det er en gammal viner, og faktisk en som ble frelster samme veter som er her i Skallafjord nå. Og så får jeg størst inn av hvordan han hevde av Jesus, om han klarer til Jesus at komme. Jeg sier, jeg vant Jesus at nå narskast, han får sette komme. Og nu, altså, han var klar til det, men jeg så han i bruk for en lyfte, lukka som. Var ikke akkurat hvordan han hevde, han gonger møte vi kvart. Men jeg kunne så minne han og at det tog ikke møtjanar. Der hikk nu hadde eika olje i kannon søgnen, så der slakna ikke at om øtlun. Men der hikk nu, der kunne få at det brenne atter, og der kunne så fære inn. Der hikk nu som ikke hadde eika olje vi, der finget ikke å brenne atter, og sluppet du ikke inn. Tid babsar. Ein av flest og fastlærere til dere. Og det passer slett ikke. Man skal være hitchen, man skal være klar, det må være, varst du, det avhengene som hadde olje og kanonen, nei, lampen, men som det slakna ikke av, men som ikke hadde eik olje. Hva er oljen? Oljen er holdet i anten. Hva er mest til at det er en forbrente? Det er mest til at det var broarmodjar, det hadde eld, og det hadde olje i seg, og det brente. Men det var ikke higgnar, det var ikke klare, det bruggarmen kom, og det slopp ikke inn. Det var 8-4. Så det ikke sånn at en av fleste er fleste, du er bare fleste, nå kan du bare slappe av, du er pura tryggjaur, nå er det slett ikke. Du fleste, så er det tryggjaur, men du måste halde ut, du måste ikke avnokta Jesus, og du måste halde ut. Det må være brennande tjadar. Og det kunne jeg så anvende den gamla vinen og brauren om. Og da jeg så fortalte hun at akkurat her, da jeg kom gengant her, da jeg herren sagt til meg at han får gjøre meg øyne tåsa vi, øyne vittna for. Og jeg undret til hver det måtte være, og nå sa jeg at det var han. Ta ble han ordentlig rørtur. Jeg vet at folk har det sånn at de kanskje kommer på avstand fra Gud, avstand fra Jesus, og kanskje bønaløy er ikke som det øyre være, og de ikke høyre fra Gud langer. Og så er det lukket som til at i behøver Gud skal minnes til deg. At det har nekva sier for folk til å vite. Og min avhøyden til øyne kvann tryggvandi er, vær biande, og vær klar, og vær vætjen, tåsa ved god, og ta du føler han nippa til døgn. Du føler han använda det omakt, att ger hatta. Ger det så. Vi klarar, vi lojen. Vi brännande. Vi brännande och tän herran med du en kanst. Men det var en er. Ger det som du kanst. Og jeg undres det er snart folk som ikke regellig leser sånne bibel, er du ikke forstandet det? Er du ikke skiljet, og som ikke tror å lese bibelene? Men til at man kan smakke det sånne bibelene. Det har ikke smakket her, ordentligene. Hei du givet det ui alisiana. Det og daglige lise Nødja testamentet i Jøknon og i bøn bi herren lettet oppfyrt der, så har du smakket det. Hvordan det mettar, og hvordan det styrker det, hvordan du følte sterskene i andanen. Og da ble det spennende. Da har du så blitt så sterk i andanen,
så ønsker du bare at varva det og blå sterskere. I stedet for hvis det bare ganger nere bakka, så er det ikke at arbeidet vi her, du gjør opp, liksom, ja? Smatje og kjenne at Herren er gaur. Han er gaur. Og han styrker okkon, stimbrar okkon, og han bor i okkon, og han talar. Altså, hvis jeg sier til at jeg omgang høyre Guds rødd, så er jeg vært en liknar. Jeg høyre Guds rødd. Og vil gjøre som han sier. Og arbeidsplassen for en av viket av 2 museene, jeg ber god gjøre meg kunnskaper og bruke meg til å be for feltkjøsene. Og arbeidsplassen så sier god vi med færre be for hæsen. Til han har okkur gale ved lungen, okkur lungabtentelse. Og jeg færre så inn her som han sier til spekkelige, og undalt var det, men han spurte, har Jesus sendt jeg be for meg? Jeg sier ja. Og så ber jeg for noen, og dagen etter sier han, du blevet negg bedre. Det er ikke pura vekk, men det blir så negg bedre. Han har haft det her, jeg vet ikke nok så langt, jeg vet ikke, hvis jeg sier 2 veker, så er det her aløy. Og han er virkelig lakna, og tidser penicillin, og kvarta søgnen. Og dagen etter, atter bedre. Du vet, det kom vent og han ble frisker, da. Så løs Men til begynner vi at jeg og i løgnekammeren, som til feltet på stovan her, tar jeg bæ om morgenen, tar bæ jeg herre, bruker meg. Gjev meg bå fra her, og gjev meg kraft, og gjev meg salvelse, og så vil jeg gjøre som du bøyer mer. Og tar jeg så herren, og så ganger 2 dager, 2 eller 3, og så feier jeg på, og så gjør jeg som han sier, og så hender noe. Og ja, det er faktisk noe som jeg sier. Det er at hvis man, og i ærlighet og sannhet, sier vi god hva man vil, og bjør seg fram, så fer man på til Herren vil bruke en. Herren vil bruke en. Og han løyter et fall til å bruke. Og man må se det vi Herren, og så tar det kommer, så er det noe ut. Det er fra hånden, det er hans hånd, det er han som bruker det ta. Det gjør noe, det utretter noe. Det er seg til grøying, det er seg til oppmuntrande, det er seg til anmenning, det er seg til å prætike til vittne. Og som jeg gjør på nå, jeg kjente også om meg fortelle det her. Og ikke bare fortelle det, men amen også hin andre tryggvande og fortelle hvordan du gjørst. Og vi også vet at jeg må bia og være lojen og ojen og brennende og gjøre det som Herren sier. La meg lykka fortelle deg hvordan jeg var til Herren. Det er lykka som av rønslo. Altså, jeg er medvitar om mine tankar. Mine tankar tar alltid en linje, tar en tanke før til en annan, og så til vårt. Det kunne ganske 2 tankar køyre sen, men du er medvitar om hva du hoksar. Men tar det Herren, så er det lukka som det det daglige samskiftet inn i hjertan. At man har tåsa vid han, og så knappt tar man fær, og det er ikke at du hører barst, men det kommer utanfor tog tankahøym. At det er ikke en tanke som hoksa opp. At det er noe som hørte Herren sier hvemme. Knappt sier han hvemme inn i øymer, til for å møte onkel som jeg vil du skal snakke vi. Gjør du klar den, eller vær klar. Ok. Og til feltet hvor så var det nesten, ja, la meg bare si, det var akkurat her som jeg hørte det. Jeg stedde i bilen før til gang, og jeg gikk 100 meter til hørte jeg det. Så gikk jeg rundt om vattnet til jeg halvann tøyma, og kom atter til samme sted, så møtte jeg mannen som skal snakke vi. Sånn er det her. Sånn er det her. Men sauer kan bare
fungera ut der og veksa, hvis du brukar det. Hvis du hever bygge herran, og han så djev der det, og du handlar på det. Så det livande ut der. Evnokta du Guds år, Guds kraft, og Guds rødd, og alt evnokta som vil han gjerra. Bare evnokta. Så korsluttar du det sjálvan, du kommer omgang til at oppleva neka. Så tog det. Undrene fylgja tøymen som tryggva. Og råkner òsne bare til at høyra god og vita til at det var han, om det bare være til her, at det lytla ting her. At det òsne ein vittnesbord om liv og i gode. Nekka som öll tryggvande kunne og øya at heva. Jeg må sagt hver for tryggvande du erst. Og hver det kom fyrir at tala imot og spotta. Det heilig anden ser. For heldur du bi, og sida vi god at du vil være bruktur, at du innskjer høyre han og være løyder av honom, og vidt etter. Bi du til eiljane til tan Jesus du kjenner som frelste det, som du talar vi kvann det, at du sier til vi han, høyre han det ikke? Det bare du som tåsar? Og han høyre han det? Ja, han høyre det. Og han, kan han ikke si han ikke heldur? Kan han ikke svære? Det kan han. Ja, hvordan kan man så vite? Ja, det nemlig det. Det som jeg sier der. Jeg har lært av grøyne middelen hva det av mer, og hva det av god, og det som av god, det det alltid kall, det fylgjer, og jeg føler andan og trusta inn i uimar, at det slipper ikke undan du. Han vil det. Det mer enn en rødd, og det fer ikke framar atter. Det lukkar som dvøl, det honker i meg her, ja. Ikke der man blir nøytter, men kattelig så. At god vil det her, ja.